ankepunktet i IB115 serverdrift. I dag skal vi prate om DNS. Det er ikke så mange til stede, men det blir jo koselig for oss som er her, og dere som er hjemme og prøver, forbereder til prøveeksamen i IB151. Dere har også gjort en godt valg. Lykke til! Ja, jeg har ikke rettet opplegg 4. Den kom mange litt sent inn, så det får vi gjøre senere i uka. Men jeg kommer til å legge ut oppleggen om DNS nå i ettermiddag, eller noe sånt, så kan begynne å se på den. Den begynner lett og blir vanskeligere og vanskeligere. Men la oss bare hoppe rett til presentasjonen. Så vi skal lære en del verktøy. Vi skal altså lære DNS cache. Vi skal lære Tiny DNS, og vi skal lære Bind. Så Bind er det verktøyet som alle bruker. Så når noen setter opp en navnetjener, så er det Bind de bruker. 99% i verden. I tillegg så skal vi skjønne hvordan DNS fungerer, og så skal vi faktisk vite historikken. Og that's it. Men det er en god del detaljer i det her også. Fordelen i den biten her, det er at kapittel 8 i læreboka faktisk kan brukes. Det eneste dere ikke skal følge der er selve installasjonen av programvaren. Men ellers så er det sånn at når det står at du skal legge til brukere for Tiny DNS, så skal du faktisk legge til brukere for Tiny DNS. En lite forbehold om at når du står at du skal legge til brukere for Bind, så skal du faktisk ikke gjøre det. Så vi får prøve å hjelpe dere på veien. Jeg har skrevet litt sånne tips til dere som det er lenket til i oppleggen, så det skal ikke bli så mye rot her. DNS, Domain Name System, altså rett frem, domenenavnsystem, som altså er et system for å gå fra tekstlige beskrivelsen, sånn som vi er vant til, domenenavn til IP-adresser. Men det samme systemet bruker man også til å gå motsatt vei. I tillegg så bruker man nå til dags det systemet veldig mye til å verifisere og legge til egenskaper til forskjellige domener. Så vi må prøve å få med oss noe av det der. I begynnelsen så var det her, det var alltid et behov da, for å kunne skrive et navn i stedet for å skrive IP-adresser. Selv om IP-adressene ikke er fryktelig lange, de er altså 3-4 oktetter, så er det 12 siffer da, hvis du er uheldig, så er det for de fleste av oss litt slitsomt å huske 12 siffer hvis du har mange maskiner å forholde deg til. Du husker kanskje din egen lokale IP, men ikke noe mer enn det. Så det man gjorde helt i begynnelsen, før det ble internett, da det var det amerikanske forsvarsnettet, ARPANETet, så hadde man bare en fil på hver enkelt maskin. En enkelt fil, og der skrev man inn. Så hvis du ville ha en maskin som het Leopard, så skrev du Leopard, og så IP-adressen bak. Hvis du ville knytte det til sånn som vi er vant til i dag, med til et hierarki, da, så kunne du da skrevet leopard.himolde.no. Men på den tiden der så var ikke det hierarkitankegangen så tydelig. Det viktigste var å gi det navn. Og den fila, den het hosts, eller hosts.txt. Og for de av dere som har rota rundt på Windows, så er den der fortsatt. Det er egentlig utrolig gøy at den fila, som det er sikkert fra 1960, den fila finnes fortsatt. Og den finnes også på Linux, som etc hosts. Og det som vanligvis ligger inne der, det er bare ditt eget domennavn og localhost. Altså oppslaget til den maskinen du sitter på. Det kaller man localhost. Og that's it. Men i prinsippet så kan du legge til hva du vil der. Og som en kuriositet, så må det sies at den første måten til å stoppe spam på nettet, før man fikk sånne fine utvidelser til nettleserne, det er sikkert mange av dere som bruker sånne adblocker og så videre, det var at man visste IP-adressen, eller domenenavnet da, til den der tjenesten som produserte reklamen, og så satt man bare opp det domenenavnet til å peke en IP-adresse som ikke visste noe som helst i host-fila. Så i 95 da, når jeg var kommet ganske langt inn i internettverden, så var det der stort. Da drev man å samarbeide om å samle inn navn og sånn system som det der. Nå til dags så fungerer det mye bedre med å gjøre det direkte i nettleseren. Men uansett, det å ha en fil på hver enkelt maskin, det skjønner dere at det er idiotisk. Jeg kunne ha spurt dere hvorfor det er idiotisk, men det skal dere få slippe å svare på. Det er umulig å holde det synkront.
Med en gang det ble masse maskiner på de forskjellige institusjonene, så måtte man da drive og utveksle de her filene, og måtte være enige om navn og så videre, og det funket veldig, veldig dårlig. Så derfor tok man den samme filen og bestemte seg at det var noen som skulle vedlikeholde den. Og nå må jeg innrømme at jeg husker ikke fart akkurat hvem som fikk ansvaret for det. Men det var i hvert fall poenget at man fikk én sentral fil, akkurat samme filen, men én person holdt den vedlike. Og det systemet der, det fungerer også dårlig. Fordi at det er den ene institusjonen som må vedlikeholde den, så alle sammen må si fra til den personen eller institusjonen som da oppdaterer filen, og så som det står her, så fikk man ukentlig tilsendt en ny en da. Man kunne tenke seg at det skjedde oftere. Men det betydde at hvis man skulle da bare legge til en ny server på sin egen bedrift, Tiger, nå hadde vi Leopard i stad, legge til Tiger, så måtte du altså si fra til de her som vedlikeholdt den filen, og så hvis du var uheldig, så tok det inntil en uke før resten av verden fikk vite om det. Så det er altså, du kan ikke vedlikeholde det selv. Det går inntil en uke før resten av verden får vite om det. Og en annen ting er at den filen der, da, den vokste jo. Den ble jo fryktelig stor. Uoversiktlig. Og det er jo helt i orden. Og det er litt sånn som dere er kanskje vant til på datamaskinen deres når dere skal... Ja, det går bra. Det står feil klasserom på timeplanen. Gjør du det? Ja. Ja, det må vi klage på. Hun heter Elisabeth, hun som har med timeplanen å gjøre. Vi er Elisabeth, hvis du ser det opptaket her. Ja. Det som da vi kan sammenligne det her med, det er når dere skal organisere filer på en datamaskin. De fleste av oss liker å ha litt mapper. Vi liker å ha litt struktur, sånn at det er lett å finne frem. Og det var det man fant at man måtte gjøre med denne host-filen også. Ikke bare at den skulle kunne vedlikeholdes av flere, men også få delt den opp sånn som den var lettere å organisere. Så man gikk altså bort fra at det var sentralt, man fikk det desentralisert, og man fikk et hierarki. De to tingene henger veldig ihop. Nå er det jo sånn at på datamaskiner i nå til dags har man basert seg mye mer på søk. De har ikke kommet til DNS enda. De jobber fortsatt med et hierarki. Så det vi skal prøve å skjønne da, det er selvfølgelig å huske historikken, og det her er jo ikke noe vanskelig å huske. Det er bare artig at det var sånn man gjorde det, og utrolig tungvint. Og så kan man se på den løsningen man har gjort i dag, som er relativt effektiv. Så ja, her står det til de tingene vi har påpekt. Skaleringsproblemer og at man har sentralisert. Så DNS, det er som sagt delegert. Det betyr at du delegerer bort ansvaret. Så Høgskolen i Molde, vi har ansvaret for våre egne servere. Vi kan opprette og slette domenenavn så mye som vi vil. Rent praktisk så har vi vel ofte satt bort den jobben til Uninett, men på papiret så gjør du det. De fleste bedrifter kan også gjøre det samme, men de har som regel satt det bort til domeneshop. Men poenget er bare at det er delegert ned, men hvem som rent teknisk gjør det er uvesentlig. Det andre er at vi har laget et hierarki. Så det må vi nå prøve å tegne. Hei, hei. Så når vi har de her domennavnene med punktum mellom, så skal vi altså begynne å lese det helt bakerst. Så la oss, vi skal holde oss til da himmelde, sånn som vi liker, så kan vi ta kvalitet, punktum himmelde, hei, punktum no. Er det flere som har vært på feil rom, eller først? Ja, ja. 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 Nei, men velkommen hit. Da får dere se de første 5 minuttene i opptak dere da. Så skal jeg finne ut hvorfor de har endret timeplanen uten å si fra til meg. Ja, så nå har vi kommet til... Vi har jo for så vidt kommet til et passende tidspunkt for dere andre også. Vi skal prøve å forklare hvordan DNS fungerer. Og jeg vurderte å sitte og tegne det på skjermen, men jeg vil for heller, de som ser på opptak, de får innbilde seg at det her foregår. Så nå tar jeg og skriver et domenenavn som vi kjenner. Eller kjenner og kjenner nå. Det er kvalitetssystemet til høyskolen. De har domenenavn kvalitet. Himolde. Punktum.no.
I gamle dager, da, hvis du hadde hatt denne host.txt-filen, så ville dette vært lagret bare som en linje, og så ville IP-adressen stått bak. Og siden vi her, så kan vi jo få med oss den. Det ville stått på en linje, og alle de andre serverne til høyskolen ville stått på hver sin linje nedover, og du hadde da fylt opp denne host-filen med det her. Den ville bli stor, og det var tungvint og vedlikeholden og så videre. Spol tilbake dere som kom nå. Det vi gjør i DNS, det er at vi gjør det om til et hierarki. Det første rare trikset vi gjør, det er at vi sier at alle domenene slutter med et punktum. Og det gjør faktisk det. Hvis dere prøver i nettleseren og skriver en adresse, dabla.no, punktum til slutt, så virker det fortsatt. Så det er faktisk et punktum der, og det er rot av treet. Så det punktummet der, det tegner vi helt øverst. Så tegner vi en strek ned til en ny grein, og der har vi NO. Så tegner vi en ny en ned til Himolde. Og en siste ned til der hvor kvalitet ligger. Så vi har altså tegnet starten av et tre, som starter med noe rart som vi kaller rota, som vi vanligvis ikke ser. I en IP-adresse, nei, i domenene så pleier vi vanligvis ikke ta med den. Så kommer toppnivå-domenet, det som da i det tilfellet her er NO. Vi har mange land som er toppnivå, men dere kjenner jo også til hvilke andre topp... Ja. Du har hele denne gjengen som... Før så var det veldig få. Altså det var com og org og nett og edu og så videre. Hvis dere har følt litt med, så har det kommet masse nye spennende. Så domeneshop.no, de har endret navn til domene.shop. Så det har kommet en hel gjeng med nye toppnivå. Så kommer du ned på nivå 2, som er himolde. Og så kommer du ned til nivå 3, som er kvalitet. Men det stopper ikke der. Det er ingen grense på det treet her. Det kan være så djupt du vil. Så hvis noen hadde lyst til å skrive test foran kvalitet, så ville du bare gått ett tak lenger ned. Og det her minner helt om en mappestruktur, sånn som du er vant til. Så hvis du går opp i rotet her oppe, så vil det da være alle de toppnivåene som vi er vant til. Ja, hva skal vi ta? Com og edu og .net. Og under hver av det igjen så er det alle de domenene vi er vant til. For eksempel under com så har vi jo Google og så videre. Det danner seg et tre. Som betyr at vi kan lagre informasjonen på forskjellige steder. Og vi vet jo for eksempel under himolde så ligger jo ikke bare kvalitet. Men der ligger www også, hovedwebtjeneren vår. Har vi noe mer under himolde? Det har vi. Vi har, jeg vet ikke hva han heter for tida. Vi har i hvert fall en som heter mail. Poenget er bare at du organiserer det i et tre. Så det er hierarkiet. Og så kommer delegeringsbiten. Og det betyr rett og slett at vi deler opp det her treet i zoner. Ting som henger ihop. Så den øverste biten er rotnoden og alle toppnivå-domenene. Det er noen som organiserer den zonen der. Det betyr altså at det er noen som har ansvaret for å bestemme hvilke toppnivå som finnes, og hvem som skal få ansvaret for de igjen. Så det sitter altså noen her som har ansvaret for NO-sona. Og den har selvfølgelig mye mer innhold enn himmelde. Den har for eksempel Dagblad. Hele den zonen der som inneholder alle de norske toppnivåene, som da blir andre nivå, den er det noen som har ansvaret for. Og så når vi kommer ned til himolde, som er alt det her, det har himolde ansvaret for.
Ofte så delegerer man ikke ansvaret lenger ned til det andre nivå og alt det som er under der. Man kunne da delegert videre ned hit og sagt at kvalitet selv hadde ansvaret for alt som lå under kvalitet. Så DNS, det gir oss det treet her, og det gir oss mekanismer for å delegere ansvaret nedover. Så hva er ulempe med det systemet her? Jo, ulempe med det systemet her er at hvis jeg skal ha tak i den her IP-adressen for, hvis vi nå tar det her lange eksempelet med test.kvalitet.himolde.no, altså punktum til slutt da, hvis vi vil, hvordan finner vi den IP-adressen? Jo, da må vi navigere hele treet. Så vi må altså begynne opp i rota. Så spør vi, hvem har ansvaret for NO? Og det spør vi de som har ansvaret for det. Så får vi beskjed om at jo, det er en eller annen server. Så da har vi kommet oss dit, og så spør vi den serveren, hvem har ansvaret for Himolde? Så får vi et eller annet svar fra den gjengen der, da har vi kommet oss hit. Og så spør vi, er det noen som har ansvaret for kvalitet? Nei, det er meg selv som har det. Supert. Og da kan vi spørre han om faktisk da kvalitet og så test. Vi må altså gå alle stegene. Så det her er fryktelig tregt. Altså vi har fjernet alle problemer med skalering. Det er ikke lenger én fil. Alt sammen er distribuert rundt. Og husk på at det er faktisk desentralisert. Den her rotnoden her, den vet ikke om noe annet enn toppnivået. Den aner ikke hva som skjer her nede i Himolde. Det er viktig å skjønne. Hvis ikke så ville denne rotzone her blitt akkurat like stor og upraktisk som den ene tekstfilen host.txt var i begynnelsen. Så det er utrolig viktig å huske at her oppe ligger bare informasjonen om toppnivå. Når du har kommet deg ned til den som har ansvaret for en toppnivåzone, så vet den bare om alt det som ligger rett under, altså på nivå 2. Så du har altså delegert ut ansvaret og informasjonen. Informasjonen er spredd ut. Og det her, noen ganger så ser det ut som dere skjønner, andre ganger så ser det ikke ut som dere skjønner, men det her er et utrolig viktig konsept. Så vi har et hierarki. Det er ikke noe vanskelig å lage. Det lager dere hele tiden på datamaskinen med mappestruktur. Men i tillegg så er ansvaret delegert ned til de forskjellige aktørene, og dermed også informasjonen. Så IP-adressen til test.kvalitet.himmelde.no, den ligger her nede, inni her. Den ligger ikke oppe på toppen. De her oppe på toppen, de vet IP-adressen til de som har ansvaret for .no. Det her må vi jo prøve i praksis. Det er jo ikke noe man kan skjønne det her uten. Så da er det bare å gjøre det da. Ja? Ok. Da skal vi gjøre det der. Skal vi gjøre det med kvalitet uten test da, for test finnes ikke. Det var bare for å gjøre det langt og stygt. Så la oss gjøre det for kvalitet. Og da må vi jo, ja, ok, hvordan gjør du det her? DNS er selvfølgelig en egen protokoll, så det skal dere få slippe å lære. Den er kryptisk, og hvordan pakkene sendes som det er vanskelig. Så vi har verktøy som vi bruker for å snakke protokollen, så i stedet for å bruke Telnet, så bruker vi DIG. Det er det vanlige verktøyet på Linux. På Windows så er det NSLookup. På Mac så er det også DIG hvis du bruker terminalen. Så da må vi prøve det. DIG, ja. Og så skal vi altså gjøre sånn som jeg sa. Hva var det jeg sa? Jo, vi begynte på slutten. Vi må spørre rota om hvem som har ansvaret for .no. Og så så dere jo det at det der var jo ikke nødvendig, for jeg kunne jo bare gjøre sånn som det her, ja. Og det virket jo. Så jeg fikk jo svaret. Så hvorfor snakket jeg om den lange prosessen der? Jo, det er fordi at den prosessen er det som egentlig skjer. Når jeg stiller det spørsmålet der, så snakker jeg til en litt spesiell type navnekjenner. Og det er en som kalles mellomlagrene. Eller en cachende navnekjenner. Det den gjør, det er nettopp den prosessen for oss. Den går gjennom treet, og når den har fått svaret, så lagrer den det lokalt. Så når vi spør den navnekjenneren, så går den ikke gjennom treet igjen, men den henter svaret som den har lokalt. Og derfor så går DNS fort allikevel.
Hvis den hver gang måtte gått gjennom det treet her, så ville et oppslag på en nettside tatt mellom 10 sekunder og et halvt minutt, uavhengig av hvor lang tid selve nettsiden tok. For at du skulle ta forbindelse med hver enkelt nedover. Ja, kanskje ned til 5 sekunder, hvis det var effektivt i alle kanaler. Men det som altså skjer, er at vi får svaret fra en spesiell type navnetjener. Og dette forventer jeg at dere skal kunne, og derfor jeg gjentar det en gang til. Som vi altså på norsk kaller mellomlagrene, og på engelsk så kaller vi det cachene. Caching Domain Name Server. Så den gjør jobben for oss, men nå skal jeg da være litt rann... Nå skal jeg late som at jeg er en navnekjenner. Så da er digg sånn at du kan si alfakrøll, og så en eller annen IP-adresse. Da vet du at det må være noe punktum imellom her. For moromskyld, så... Det der er en IP-adresse som er bare en tull. Og så skal jeg spørre om hvem som har ansvaret for den der. Og så for å passe på at den ikke spør rekursskift. Ja, det begrepet har vi ikke brukt, men å spørre rekursskift, det betyr rett og slett å gjøre det jeg snakker om her, at du går ned gjennom treet, steg for steg. At det er en rekursjon for å finne svaret. Men, det der tallet der da, det var jo bare diktet opp. Så det jeg må gjøre nå, det er å spørre, jeg prøver liksom å få dere til å være med på at nå går jeg øverst i treet mitt her. Jeg skal spørre rota om hvem er det som har ansvaret for NO. Og så skal jeg spørre den som har ansvaret for NO, hvem som har ansvaret for Himolde. Og når jeg har kommet ned dit, så skal jeg spørre om kvalitet. Da er jeg kommet i mål. Ser dere problemet her? Hvordan kommer jeg meg til rota? Det er som at du kan ringe til folk. Hvis du har til, altså, jeg kan ringe til noen for å få telefonnummeret til noen, men jeg har jo ikke nummeret deres, så jeg får ikke ringt dem. Men jeg, ja, dere har vært borte i den? Nei, dere har ikke. Men uansett, vi har ikke den der. Vi har den rett og slett ikke. Og det er ingen vi kan spørre, for det er starten på systemet. Vi har ingen vi kan kontakte. Så DNS fungerer da egentlig ikke. Hva er det man gjør? Jo, det er at man har beholdt én fil. Man har beholdt én fil som inneholder 13 IP-adresser, som er starten på DNS. Og for at DNS skal fungere, så må alle ha den. Så det er faktisk sånn at alle navnekjenere rundt i hele verden, de har en fil som inneholder 13 IP-adresser, og de 13 IP-adressene, de har ansvaret for rota. For rotzonen. All programvare kommer med de IP-adressene. Så det jeg har gjort, det er at jeg har installert den programvaren som vi skal bruke etterpå. TinyDNS, eller DJBDNS, som den heter i Debian. Og den inneholder en fil som forteller oss de IP-adressene. Hvis ikke vi hadde hatt den filen, så kunne vi installert Bind, som også inneholder det. Eller så kunne vi ha funnet det på nettet. Men vi må altså, det her kaller man ofte bootstrap, altså for å få i gang systemet, så må man vite de IP-adressene. Det er ingen vei utenom, for du må starte en eller annen plass. Du må spørre noen for å komme i gang. Så, der var den, ja. Den står der, DNS Roots. Den heter forskjellige ting i forskjellige programvarer, men med TinyDNS så heter den det. Ser dere her? 13 linjer. Hvis dere ikke tror meg, så håper jeg det virkelig er World Compliant. 13 linjer da. 13 IP-adresser. Husk på, hver eneste DNS-forespørsel som ikke kommer fra mellomlagrende navnekjenner, går til rota. Og det er sinnsvagt mye trafikk. Husk på at DNS er det som styrer alt. Så hvordan kan det være nok med 13 IP-adresser? 13 servere som skal altså støtte alt i hele verden. Og da snakker du om altså, termostater som er på nett, som skal slå opp IP-adresser, alt mulig skit som er der. Hel haug med datamaskiner, mobiltelefoner, alt mulig slags utstyr. Nei, det er poenget det samme som jeg har sagt tidligere, at de 13 IP-adressene de mappes til en hel haug med servere. Så det er ikke én IP-adresse som går til én server. De der 13 IP-adressene går til en kluster av servere. Men det er faktisk noen da, som har nesten klart å ta ned internett ved å ta ned de der.
Hvis man gir de nok trafikk, så klarer de ikke svare. Så det var, jeg husker ikke om de hadde fått tatt ned 8 av 13 IP-adresser eller noe sånt. Og så driver man og diskuterer om det her er kriminelle, eller om det er Kina eller Korea som holder på. Men det er også krig på internett, men det kan vi la ligge. Men uansett, så du kan velge en av de 13 der for å komme i gang. Gå for det samme hvilken du velger. Da tar vi selvfølgelig den første. Så digg, og så alfakrøll IP-adresse betyr at du skal spørre den. Ikke sant? Og så spør du om NO-zonen. Hvem er det som har ansvaret for den? Og for å gjøre det helt tydelig nå, så har jeg med det punktummet bak, selv om vi vanligvis pleier å droppe det. Og jeg trenger egentlig ikke skrive det der bak heller, men det gjør er at den sier fra til digg at den skal ikke gå rekursivt. Og da fikk du svar. Nå ble det litt langt her. Skal vi se om vi tar med less. Det her er digg sitt svarskjema. Og det kommer direkte fra Bind. Og det er på en måte den standarden som dere vil se nesten overalt hvis dere googler det. Så spørsmålet var .no, og så sier jeg ikke noe om A. Jeg ber om hvem som har ansvaret for det. Og da ser vi her at ja, det er 6 stykk. Er det. Og dere kan gjette her at det er NORID, som er den norske organisasjonen som ansvarer for domenenavn. Det betyr at når dere registrerer et domenenavn, for eksempel på Domainshop, så sender de en forespørsel til NORID og spør om det er greit. De registrerer det der. Så de har 6 forskjellige domenenavn, men for at DNS ikke skal stoppe helt opp, så har de med denne additional section, hvor de sier fra til oss med en gang hva som er IP-adressene. Hvis ikke, så hadde vi jo stått akkurat kommet like langt. For å komme videre i prosessen, så må jeg spørre systemet om hva som er IP-adressen til noen som jeg ikke vet enda. Så derfor så har du da tatt med det her, og det kalles glue records. Og det limet trenger du for å få den til å fungere. Så nå vet jeg at hvis jeg skal finne hvem som har ansvaret for himmelde, så kan jeg spørre en av de 6 her. Og da tar jeg bare den første igjen. For moros skyld, så kunne jeg jo prøvd å spørre den rottjeneren om himmelde.no. Og da ser du at den er snill, men den svarer ikke noe om himmelde, den svarer bare på .no. Ser du det? Nå spurte jeg rottjeneren om himmelde.no, men den sa ingenting. Men hvis jeg bytter det til en norsken, så ser du at vi får opp at det er 3 navnekjennere for himmelde. Det er jo ganske bra for lille himmelde. 3 stykk. Den ene er Uninett sin. For det er de som drifter, og så er det 2 slaver. Hyse og Ulke. Alle serverne på høyskolen har fiskenavn. Bare at dere kjenner ikke til de vanlige navnene. Dere hører de vanligvis som Home og så videre. Home, den heter egentlig Harr, som er en eller annen fisk. Uansett, det her er de her serverne, og igjen, for å være snill med oss, så har de oppgitt IP-adressen. Så vi kan jo spørre Hyse, kanskje? Neida, la oss spørre Uninett. Hvis jeg prøver å spørre NORID, altså de som har ansvaret for NO om kvalitet, så får du fortsatt ikke noe svar her. Ikke sant? Det er her svaret egentlig skulle ha kommet, men den forteller oss om himmelde igjen. Men da må jeg altså spørre en server som har ansvaret for himmelde, og det var... Ja, nå kom jeg borti... Skal vi se. Ta med oss den. Sånn er det når man klipper og limer. Da spør vi Uninett sin, og der fikk vi svaret til slutt. 158.38.82.127. Så en mellomlagrende navnekjenner, eller en caching navnekjenner, gjør denne jobben. Den starter på rota, spør, ned helt til den kommer til svaret. Og så lagrer den det her. Så det betyr at vi slipper å tenke helt tatt. Vi bare gjør sånn. Og så får vi svaret med en gang. Litt artig her nede, så står det hvor lang tid den har brukt. 2 millisekunder. Og hvem er det som har svart? Jo, det er 158.38.68.82.
10. Hvilken det? Ja, hvis dere ser litt nøye etter, så står det rett over her at det den som heter Ulke. Men da husker dere på at digg fungerer motsatt, kan gjøre reversoppslag med minus x. Så sier du IP-adressen, så får du svaret tilbake. Og da står det noe rart her. For det første så står IP-adressen, altså vi ser her nede at jeg spør etter 158.38.68.10, men her står IP-adressen, i svarseksjonen så står den i feil rekkefølge. Ser dere det? 158 og så 30, ja, og så står det noe rart her. In adr arpa. Og her borte så står det pointer, ikke A. Og der tenkte jeg skulle forklare etterpå, men vi må gå gjennom litt andre ting. Men har dere skjønt poenget? Det et tre. Ansvaret delegert nedover. Uten de her mellomlagrende navnekjenerne så hadde alt gått veldig, veldig sakte. Så det på en måte det som får ting til å fungere. Og så har vi et konsept med glue records som lurt å huske på. Og da har jeg gjort det her så fint at i jobblingen så må dere gjenta den her jobben her med et eller annet domennavn som dere liker. For det meningen at dere på en måte skal skjønne det her. Når det gjelder det eksempelet som jeg gjorde her. Skal vi se. Skal vi se, vi begynte vel her oppe på den linja der. Så det at jeg først spurte etter NO, og så spurte jeg etter himolde.no, og så spurte jeg etter kvalitet.himolde.no. Øvelsen hadde faktisk gått helt fint hvis du hadde brukt kvalitet.himolde.no hele veien nedover. Det hadde fungert like bra, du hadde bare måtte passe på å faktisk bruke kvalitet når du kom ned dit hvor du hadde den som var ansvarlig for den. Men jeg liker på en måte å få den jobben som vi gjorde her, fra linje 198 til 200, 201 og 202, til å matche treet, til å gjøre det helt tydelig. En annen ting som dere kanskje ser at i den eksempelet her, så skriver jeg først NO, så utvider jeg til himolde.no, så til kvalitet.himolde.no, som altså det fulle domenenavnet. Mens i treet som jeg tegnet, så skrev jeg bare himolde, så skrev jeg bare kvalitet, som det relative domenenavnet. Og det begge deler går fint, ikke sant? Men det akkurat sånn som når du på filsystemet, så kan du gi en relativ sti fra der du står, eller du kan gi en fullstendig sti fra rota av filsystemet. Så bare vær klar over det, at du har en relativt domenenavn, som bare en navne fra der du til neste, eller et fullt. Ok, da må vi ta noen flere begrep. Ja, det passer bra. Domenenavn relativ eller absolutte. På engelsk så kaller vi det FQDN, eller når du leser dokumentasjon så vil det ofte stå FQDN, og det Fully Qualified Domain Name, som altså et fullt eller komplett. Ja, vi kan vise det. Det der dukker opp en del sider. Hvis jeg sier hostname på min egen server, så får jeg opp det relative domenenavnet. Skal du ha opp hele, fully qualified, så sier du minus f. Så det dukker opp en del steder, så bare vær obs på det, at det har mye å si. For den der LPC 160, den har bare mening hvis du innenfor himolde.no. Hvis du sier LPC 160 når du på et annet nettverk, så vil den tro at LPC 160 hører til det nettverket, og det gjør den jo ikke. Sikkert de tilfeldigvis har kopiert oss. Så vi prater gjennom navnerommet. Og det rett og slett samling av alle domenenavn tegnet inn i treet. Så det et digert tre, alt sammen samlet opp. Og som vi så, vi deler det inn i zoner. Det rett og slett det du har ansvaret for. Så rotnoden som vi snakket om, den har rotsona som ansvaret for toppnivået. Når vi går ned til NO, så har den ansvaret for alle andre nivå som knyttet til NO, og så videre. Standard at det tre sånne nivå, men det kan være flere hvis du vil. Du kan altså delegere enda videre nedover. Og det, på universitet så vil du gjerne ofte se at det tilfelle, særlig på de institutter eller fakulteter som driver med computer science, sånne som oss, de har gjerne liker å styre på selv.
Så da ville det være delegert ned til. Så på her på høyskolen så kunne du tenkt deg at it.himmelet.no, det domennavn og tilhørende underdomennavn, var en egen zone som var administrert av for eksempel meg. Men det altså ikke tilfellet her. Ja, så det et nytt konsept. Ressursdata. Ressursdata, eller informasjon rett og slett, det som ligger inne i en zone, eller egentlig i et domene. Og det vi snakket om her nå, det var jo at vi sa at inni her så lå IP-adressen til kvalitet. Jeg vil bare tegne det bort her. 158.38.82.27. Men det kan ligge utrolig mye mer i der. Det trenger ikke bare ligge IP-adressen til kvalitet. IP-adressen, det kaller vi en A-oppføring. Det finnes mange andre typer oppføringer som kan ligge knyttet til domenenavnet kvalitet. De forskjellige oppføringene kaller vi ressursdata. Og det det vi skal inn på nå. Det står noen begynt her nede, NS og A og MX. Jeg håper det kommer en komplett liste nå. Der har vi den. Så det klassiske som vi hele tiden, når vi skriver bare digg. Når vi skriver bare digg, så spør vi, ja, skal vi ta en short? Nei, det er ikke så farlig, for vi får det med her. Da spør vi alt etter A. Da spør vi alt etter IP-adressen. Så dere ser her, skriver digg ut for oss, at det vi spurte etter var om kvalitet himmelet.no. Som en A-oppføring, det derfor det står inn A. Og så svarer den, ja, kvalitet i A, altså når du ber om IP-adressen, det den der. Så vet jo noen av dere at vi har fått IP6, nettopp for å få med kaffetrakterne våre og alt sammen som på nett. Som gir oss 128 bit i stedet for 32, som det sikkert i IP-versjon 4. Det betyr at du kan ha uendelig mange devices på nett. Hva som helst. Og for å ha støtte for det, så måtte man finne på noe nytt da. Så A, det var for IP-versjon 4, eller det vi kaller bare vanlig IP-adresse, internettadresse. Så hva hadde da vært naturlig for versjon 4? Nei, versjon 6, unnskyld. Ja, noen ville kanskje for eksempel tenkt at det skulle vært 6A da, eller A6 eller noe sånt, men de klarte altså å bestemme seg for at det skulle være 4A'er, og det hater jeg de fortsatt for. Jeg var ikke involvert i den avgjørelsen i det hele tatt, selvfølgelig, for da var jeg student og hadde ingenting med det her å gjøre. Men altså, versjon 4, det en enkelt A, versjon 6 4A'er. Sånn livet. Og om 5 eller 10 år så det sånn at alle sammen kommer til å bruke versjon 6. Men det har tatt utrolig lang tid å få koblet internett om til versjon 6. Så det fortsatt sånn at det der å slå på støtte for de her versjon 6 IP-adressene, det noe som ikke vanlig. Det litt sånn som IMAP var uvanlig for 20 år siden, så det fortsatt sånn at versjon 6 litt uvanlig. De andre tingene som vi bruker, og det vel ikke så veldig mange flere enn de her, det ene CNAME, som står for Canonical Name. Det rett og slett et alias. Hvis det her domenenavnet som du skal opprette nå har samme informasjon som et annet et, altså rett og slett bruker det som et alias, som et finere navn, så la oss gå tilbake til Home igjen. Home.himmelet.no. Det et alias for har. Du kan jo prøve om det stemmer. Hvis vi tar... Vi spurte altså om home in A, og serveren svarer på neste linje at home himmel.no, den ikke i A, den i CNAME har. Altså den et alias for har. Og Digg jo snill med oss, og skjønner at det vi egentlig etter jo ute etter IP-adressen, så den gjør en ny spørring. Har himmel.no, så forteller den oss IP-adressen. Men home, den rett og slett, den har ingen IP-adresse. Den har et CNAME som peker til et annet domennavn. Fordelen med det her er at da trenger, hvis du har en hel masse domenenavn som peker til samme server, og plutselig den serveren har en ny IP-adresse, så det altså bare ett sted du må endre IP-adressen. Det for den på en måte
rotnavnet det mest ja, opprinnelige navnet til serveren, mens alle de andre som har et CNAME tilbake til den, de vil automatisk da følge den nye IP-adressen, fordi at CNAME-oppslaget gjør at du går til den, og så gjør du oppslaget en gang til på en IP-adresse. Så det der brukes mye. MX, det har vi nevnt før. Det står for Mail Exchange. Det er altså e-posttjeneren som ansvarer for den zonen, eller det domenenavnet. Pointer, PTR, det er det vi bruker for å gå motsatt vei. Altså fra en IP-adresse til et domenenavn. Det må vi prate litt mer om, da, hvordan det fungerer. Kanskje vi rekker det før pausen, så vidt. NS, det er faktisk da den informasjonen vi drev og lette opp i stad. Det er navnetjeneren. Den navnetjeneren som ansvarer for den zonen her. Så når det sto den authority-biten, når vi brukte DIGG, så var det NS-informasjonen den hentet opp. Så skal vi se. Vi hadde den her oppe hvor vi gjorde sånn. Så kan vi, nei, vi kan ta med lest, så vi kan bla litt opp og ned. Så jeg spør om A her, ikke sant? For at jeg gadde ikke si noe om typen jeg ville ha. Jeg bare brukte DIGG rett frem. Så da spør jeg om A, men den svarer om NS. Hvis jeg vet, og det er jo egentlig det jeg vil ha. Jeg vil ha den navnetjeneren som ansvarer for zonen, for det er den jeg skal spørre. Så da kunne jeg ha sagt det eksplisitt. Jeg må kanskje ha det før den der opsjonen forresten. Ja, det er langt nede det der. Kan vi ta en clear så det kommer litt lenger opp for dere. Så diggen nå, den har altså alfakrøllen som forteller hvilken navnetjener vi spør, og det er rotkjeneren, en av rotkjenerne til hele DNS. Så spør vi om informasjon om NO toppnivået, og så spør vi om navnetjeneren. Og da ser dere at spørsmålet var in NS, og vi får noen gang det samme svaret, men vi har i hvert fall spurt om NS, som det er egentlig det vi har spurt om i stad når vi holdt på. Men systemet skjønner hva vi egentlig ønsker å gjøre. Så NS, det er da navnetjenerne. Og så har vi SOA, som ikke brukes så veldig. Det er den seksjonen som beskriver den som eier zona. Så det vil være navnet, e-postadressen til den som har ansvaret for zona, og navnet på zona, som altså er domenenavnet til toppen. Keyboard.no for eksempel, et tilfelle her. Og så har vi den godbiten til slutt der, som er tekst. Og tekstoppføringer, de kan det være mange av. Og det er litt viktig å skjønne. Altså en A-oppføring er det vanligvis, ja, flere av de her kan det være mange av, men A-oppføring er det vanligvis bare en av. Altså du har bare en IP-adresse. De fleste server har bare en. Ikke alle, men de fleste. Samme med IP-versjon 6 selvfølgelig. Og CNAME, der er det bare en, for det, noe annet ville ikke gitt mening. Domenenavnet kan bare peke en plass, hvis ikke så gir det rot. MX-en, der kan det være flere, fordi at du har redundante e-posttjenere. Så der kan du ha så mange du vil. Det kan vi jo prate litt om senere. Og NS-en, der er det også flere, for at det skal være redundant. Det er minst to. Dere så at i eksemplene for HIMOL-et så var det tre stykk. Men kravet i Norge, hvis du skal sette opp ditt eget system, er at det er to. Hvis du registrerer domenen ditt, eller zona di, hos Norid. Ja. Dere hører at jeg bruker domene og zone om hverandre. Grunnen til at jeg kan gjøre det er at hvis du registrerer for eksempel mittselskap.no, så er det domenenavn. Men samtidig har du automatisk fått ansvaret for den zonen som altså er mittselskap.no og alle underdomener. Så dermed så kan jeg si domenenavn og zone om hverandre. Fordi at domenenavnet har underdomener som er automatisk danner en zone. Ja, så i Norge var det, skulle vi si, to navnekjennere. Så går du til Norid og prøver å registrere noe og har bare én, så blir det avslått automatisk. Og det her er fordi at det skal være redundant. Hele DNS skal fungere. Og det er egentlig sånn at du har ikke lov til å ha de to navnekjennerne i samme rom. De skal stå i to adskilte rom, men det kan jo selvfølgelig ikke Norin sjekke, de går ikke rundt på bedriftsbesøk. Men det skal i prinsippet være sånn at de står på hvert sitt rom, så hvis det begynner å brenne, så virker en av de. DNS er utrolig sentralt for at internett skal virke, det har jeg vel sagt før, et par ganger.
tekstoppføringer. Ja, hva bruker vi det til? Hva som helst. Du kan sende en hyggelig melding. Altså, nerder driver jo og kan legge meldinger der, så de som da leser det. Av og til noen sånne jobbsøknader, så kan det av og til ligge ekstra informasjon der for de som er så nerdet at de sjekker DNS. Det er jo en stjerne i boka. Det ligger verifisering for Google, hvis dere setter opp diverse tjenester for Google, for eksempel Google Webmaster Tools. Det ligger alt det som har med spamfiltrering, altså godkjenning av serveren din. Skal du sette opp domennavnet ditt til å bruke Outlook 365 eller Google Apps, så er det også verifisering via de tekstoppføringene, og så videre og så videre. Poenget er at den der informasjonen der er til å stole på, fordi at hvis du har kontroll på DNS, så har du kontroll på alt. Så enten så er hele systemet ditt hacka i stykker, eller så stemmer det. Og hvis alt sammen er hacka i stykker, så er det ikke noe å stole på uansett, men gitt at du har ting i orden, så er i hvert fall det der rett. Så det, tekstoppføringer er en utrolig fin måte å dele informasjon med høy grad av troverdighet. Og da tror jeg vi går over til verktøy etter pausen. Og så skal jeg prøve, og hvis jeg glemmer det, så minner meg på det, at vi skal snakke om reversoppslag eller pointer. Nå har jeg sagt ting veldig, veldig fort, men det her er masse innhold, masse for dere å lese i læreboka, og det holder ikke bare å høre på meg, så må dere gjøre de praktiske tingene i jobbliggen, og så videre, og så videre. Men nå tar vi en pause.